humler er vi ikke interessert i. Ja, vi har det godt i Eikelandsosen. Ja. Borte bra, men hjemme best. Det er helt sikkert. Du vet, når du bor på denne måten her, så er vi er ikke avhengige av været. Fordi at vi kan bare åpne døra og gå ut når det ikke regner. Sant? Da blir ikke vi avhengige av regn og sol og sånt. Vi nyter det som er, og vi elsker all slags vær. Og i vinter når vi var innesnødd, så synes vi det var greit. Vi hadde jo strøm. Vi hadde internett og telefon og TV. Ja, vi er haven en god beslever. Det er helt sikkert. Nå har vi Monica som kommer på besøk og tar film for oss. Du snart snubler i noen blomsterposer. Ser du Monica, hæ? Monique? Ja, det er jenta til mode. Ja, vi er så happy. Ser du fiendårsskiltet vårt, eller? Skilt. Døra. Ja. Det er et godt skilt. Lille Rossa.